fortelle en liten anekdote, fordi i Trondheim, for lenge og lenge siden, så hadde du en radiokanal som het for Radio Vika. Det var det Bjarne Skjede som drev. Bjarne Skjede, han drev, han hadde en lang karriere bak seg, og da drev han en butikk som heter Skøyern i Trondheim, den er hjemme nå, men det var sånn morrosaker. Sånn hatta og krystlapppistoler og prompeputa og sånn der greier. Ja. Og så hadde han det her radioshowet, og da hadde han noe som heter Ukas temavalg, og det her gikk da på en bingo-kanal ute i Malvik. Og han, så hadde han en gammel kone, så var det servering, så hadde han 4-5 stykker rundt stuebordet sitt. Og var kjederyking inn, og massiv med matservering, og enda mer skjenk. Og så var det bare kjørdebatt, uklippt, 1,5 til 2 timer. Yes. Og en gangen så var det så jævlig god stemning når vi var ferdige med de første 2 timene, så da kjørte vi 2 timer til på direkten. Og det siste programmet har ikke jeg hørt igjen, det tror jeg er naturlig årsaker, for det ble... ja, det er også rart med det da. Det var langt ut i festen da, når det der var over. Jeg kom på noe når du visste meg det der... Barskapet. Men kunne det funke her? Altså? Det høres jo litt ut som ånden av denne podcasten her også, da. Men altså, få en stortingspolitiker til å ta et lite glass og en god prat, liksom som vi så på TV-debattene på 70-80-tallet. Men her gjør det på... her var jo radio i opptak, det var jo ikke noen kamera. Nei. Du kom jo aldri dit at du... De så jo ikke denne skålingen, de fikk jo bare med seg at det ble litt morsommere etter hvert, tror jeg. Ja, akkurat, ja. Folk ble jo så lødige. Jeg tror ærlig var det lengst på de tingene der, at hvis folk ser at faktisk politikere drikker litt alkohol, altså ikke sånn ravende fulle med at liksom, og har en vettug samtale som er interessant og oppriktig, så tror jeg folk synes det hadde vært veldig verdifullt og interessant, da, for du får jo sånn innblikk av hvem politikerne er i større grad gjennom de tradisjonelle mediene som skal gjerne suge 2-3 setninger ut av dere i farta, eller som skal ha dere inn i et debattprogram som varer i 5-10 minutter, og så blir det er så utrolig intenst da. Men skal du hente barn i barnehagen etterpå eller noe sånt? Ja, ja, det passer dårlig å drikke noe vesentlig før det. Ja, for du har sjåfør du. Ja. Ja, jeg skal lage både middag og ta unger etterpå, ja, men... Men kanskje det kan bli en annen gang da? Ja, det har vært veldig hyggelig. Hvis vi setter, da kan vi jo starte litt sånn ut på ettermiddagen. Ja, sånn. Ja, vi er egentlig på et bra tidspunkt her nå da. Men, det er et dårlig tidspunkt her. Ja, altså, hvis du vil ha en liten start. Nei, men det sitter jo ikke og drikker alene. Du må jo ha med programlederen hvis du skal holde på med der. Det var jo trikset til Bjarne Skjede. Ja, ja, det er litt sånn, jeg speiler alltid gjesten. Så han drakk jo mest. Vi kan ta en liten bondsak hvis du vil det. Ja, kanskje vi skal gjøre det da, bitte litt, men. Ja, man vil ha viske eller rom... Akkevitt? Nei, da tror jeg kjører akkevitt, eget. Hva tror du, Signe? Det blir bra det her. Rådgiveren til Borten må sitte og riste litt på hodet her nå. Men hun har egentlig lyst på en liten akkevitt-skvett opp i kaffen sin, hun nå, kanskje. Skal vi se her da. Hva akkevitt er det? Ja. Slikens? Ja, ja, det er bra. Er det en god start? Det er en god start. Hva er det for noe du serverer da? Dette her er da løyten. Løyten? Akkevitt. Jeg har stått her en liten stund. Jeg har ikke drukket det her siden, liksom, siden juletider, tror jeg. Skal ha hatt noe feit mat også, da. Ja, det er litt julestemninger, da. Det begynner jo å bli tida for det. Dette her synes jeg det oser litt 70-tall av. Ja, da begynner vi å komme. De satt jo røkt i studio, vet du, før. Ja. Sånn gamle TV-debatter. Partiøyeblatter, de satt det, jo... Det er jo helt... Det er absurd. Ja, ja, det er absurd. Men det kunne vi jo... Ja, nå er det jo ingen som røyker lenger faktisk heller, men det er jo på en måte bare helt image av den røykingen og den sigaregreiene. Det er liksom, det er noe sånn... Det er noe veldig sånt bekymringsløst over det. Ja, annerledes. Ja. Og verden... Er det en skål? Var det så at glasset mitt ble fullere enn jeg hadde tenkt da? Ja, ja. Skål for budsjettet, eller for politikken, ja, eller for Norge? For begge deler. Ja. Eller tre. Skål. Ja, det var kanskje best at jeg fulgte mest på til meg selv. Hvis det var litt lite, så fyller vi bare på her. Jo, vi tar det etter hvert, tenker jeg. Ja.
Ja, men det synes jeg var en god start at jeg skulle få inn en statsråd som også har lyst til å ta en liten skarpen hvis vi går inn I en 90 minutter samtale her. Det jo et godt norsk naturprodukt I tillegg, det jo norsk potet. Så. Ja, det viktig, det, vi må holde det norsk, ikke norsk. Den internasjonale rommene der borte. Men hva synes du rådgiveren, hun smiler bort I hjørnet her, hun tomler opp. Ja, hun fornøyd. Ja, ok, nå som vi I gang da, hva det som... Du jo, det jo så nærliggende å snakke om skolestreiken, men det jo ikke ditt bord. Nei, det ikke mitt bord. Og det saklige svaret selvsagt at den streiken nødt til å finne seg løsning mellom partene I arbeidslivet, som vanlig. Og så det jo enorme konsekvenser over tid, og så kommer det på toppen av en svært vanskelig periode som mange har vært gjennom når skolene har vært stengt av helt andre årsaker. Mm. Men altså, hva skal til for at det blir tvungen lønnsnemnd? Altså, hva det som triggerer det punktet der når det kommer til denne streiken, for eksempel? Nei, det jo vurderinger knyttet til liv og helse på vanlig vis, eller helt vitale samfunnsfunksjoner, og det det løpende vurderinger som andre departement enn mitt, da, eller I hvert fall mitt fagfelt, som forskning og høyere utdanning har ansvaret for. Mm. Så når jeg hører at mine barn da, har vært ute I streik, sånn det sånn tynt påsmurt da. Det sånn jeg kunne sikkert kommet med litt kritikk liksom, mot lærernes måte å liksom, sette opp denne streiken på, men vi trenger ikke gå inn på det, men det virker jo på meg som at hva det skulle frem til der da? Jo, nå kom jeg på det. Det var jo det smurt såpass tynt utover at jeg hører jo om andre skoler og elever som da ikke har gått på skolen hverken august, september eller september, altså etter sommerferien, som ikke har vært på en eneste dag på skolen, mens noen har gått fullt, mens noen har liksom blitt smurt liksom litt tynt her og der, og det tenker jeg, det høres for meg ut som på en måte en grunn til å dra I nødbremsen når elever ikke har vært, altså små barn, ikke har vært på skolen på 2 måneder. Er ikke det en sånn veldig samfunnskritisk sak? Det åpenbart et kjempeproblem, og spesielt for dem som rammet hardest. Og så kommer det jo på toppen, som jeg sa, av 2 år med pandemi, der veldig mange har hatt hjemmeundervisning av helt andre årsaker, spesielt I de litt større byene. Mm. På den andre siden så jo streik et helt legitimt, nødvendig kampvåpen I norsk arbeidsliv. Så det skal være mulig å streike, og det skal være mulig å kjempe for lønns- og arbeidsvilkår på vanlig vis. Og det det gode regler for I Norge, vil jeg mene. Mm. God tradisjon, så får vi se. Men selv om det ikke ditt bord, hva tenkte du til personen? For det var egentlig det jeg ikke skulle touche inn på, men det litt fristende å gjøre det likevel. Med at hvis læreren har lagt frem streiken sin litt mer konsekvent og litt mer tydelig, sånn at ok, nå for eksempel denne uka så tar vi ut alle 6. klasse i landet, denne uka tar vi alle 5. klasse, alle 4. veldig sånn, slik blir streiken sen ut hvis den spiller seg ut over tid, men det virker som veldig forskjellig type ting, at type måter man legger opp streiken på, og at noen, det går veldig skjevt ut over de forskjellige barna på de forskjellige skolene, og det kunne de ikke gjort det litt lettere for seg selv her, lærerne? Ja, så det er jo ikke min rolle å fortelle lærerne hvordan de eventuelt burde ha streika. Hvis vi later som vi sånn... Av helt åpenbare årsaker. Jeg tror at hvis jeg begir meg for tungt inn I den samtalen, så skaper jeg mer bråk enn jeg skaper konstruktiv stemning. Altså det er opp til, selvsagt opp til arbeidstakerne selv, da. I dette tilfellet lærerne å dosere og bestemme for hvordan de foretar strekkeuttakene sine. Og jeg velger å tro at de vet godt konsekvensene av de uttakene de gjør. Ja. Det er jo profesjonelle system der, så de vet jo at det her får konsekvenser. Mm. Det sånn at du da diskuterer dette her med din, skal vi si, utdanningskollega, som du har dette på sitt statsråd, som har det på sitt bord, eller sånn type... Jeg tror du kan legge til grunn at I enhver regjering så vil det jo være sånn at både aktuelle saker av stor samfunnsmessig betydning, og det her jo en av dem, gjenstand for refleksjon. Mm. Noe annet ville ha vært veldig rart, men så det jo også sånn at det veldig klar ansvarsfordeling. Hvem som har ansvar for hva, og hvilke regler det som gjelder. Det som kanskje interessant å reflektere over når det gjelder offentlig sektor, det jo at altså I en vanlig strek da, I privat bedrift, så ville det jo være sånn at arbeidsgiver blir
straffa gjennom enten at butikken stenger eller at fabrikken stenger eller at det blir ikke produsert varer og tjenester som betyr et inntektsbortfall. For offentlig sektor så vil det jo I stor grad være sånn at det nesten per definisjon tredjepart som alltid bærer regninga I form av manglende tilbud og tjenesteproduksjon, enten det skole eller helse eller hva det nå skulle være. Mens arbeidsgiver egentlig sitter igjen med mindre utgifter enn det man ellers ville hatt, rett og slett fordi at du får selvsagt ikke lønn når man ikke på jobb. Og konsekvensen, jeg så innlegg I dag også at rektorer som ikke aner hvordan de skal, hvis streiken har vært over I morgen, på hvordan de skal sette I gang ting og organisere ting, og at det kommer til ganske langsiktige konsekvenser utover. Jo, men det tenker jeg det må løse. Og selvsagt kommer det til å gå seg til. Over ganske kort tid så møter folk opp på jobb, så blir det fart og spenning igjen I norsk skole. Ja. Og det kommer til å skje. Men var det sånn, har vi noe sånn data på sånn snittlengd på hvor lenge sånne streiker sånne her varer? Altså, hva kan folk forvente? Nei, det vet ikke jeg noen ting om. Nei? Det fordi vi ikke så glad til å bruke se på statistikk på en måte sånn der, her burde det vært noen tallknuser inne, sånn, både man kunne nesten kunne vedde også, og så lagt inn noen sånn betting-ting hos bettingbyråene. Hvor lenge tror du streiken varer? Men vi har, ja, det, for alt jeg vet, så finnes det da. ja, det, vi får sjekke det på juniorbettet. At det noe som ligger der, men det jeg skal si var at Altså hvis du sammenligner Norge med mange andre land, så altså, min observasjon bare at vi har et veldig godt rigget system, ordnet forhold for lønnsdannelse, så det profesjonelt og avklart det forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Og reglene rundt det forutsigbare, og vi streker egentlig ganske lite I forhold til en del andre land. Mm. Og går du til Frankrike for eksempel, så har det blitt meg fortalt at der har arbeidstakere individuell streikerett. Du kan jo tenke deg hvordan det ville ha spilt seg ut I Norge, altså for så vidt hvordan det faktisk spiller seg ut I Frankrike. Det blir jo mye rot og føss. Mm. I Norge så det jo det sentrale lønnsforhandlinger, og det avklart når man kan, når det hovedtariff eller hovedoppgjør, hva det som skal til for at det kan bli streik. Jeg tenker jo at det jo nok en indikasjon på at vi et veldig velordnet og tillitsbasert samfunn. At vi har klart å utvikle denne type ordninger over tid, og egentlig noe som står oss til stor, hva skal jeg si, stor ære og stor fordel. Mm. Og noen ting som vi skal være veldig glad for, da. At det sånn som det, og så vel, akkurat nå streik I skolen, men I stort så går jo det her tålelig greit. Mm. Men skulle vi ta det for de som måtte lure på det, som ikke så inne I de forskjellige statsrådpostene og hvem som gjør hva og sånne ting? Altså, hva det som skiller din post, din jobb fra for eksempel kunnskapsministeren? Skulle vi bare ta det veldig enkelt? Det kan vi gjøre, og det faktisk litt spesielt, fordi at vi har vel, to departement I Norge som har to statsråder. Det ene jo Nærings- og Fiskeridepartementet, som både har næringsminister og fiskeriminister, og så har du kunnskapsdepartementet, som både har kunnskapsministeren, og da min post, som forskning- og høyere utdanningsminister. Og da vi egentlig to stykker I samme huset, som deler på ett departement, men der arbeidsoppgavene klart definert. Og ansvarsforholdene også. Og her egentlig det som viktig å bise seg merke I, det jo det som defineres som det konstitusjonelle ansvaret. Altså, hva jeg som person ansvarlig overfor det norske storting I forhold til? Og gjør ikke jeg jobben min på det, så jo veien veldig kort til at jeg ikke har jobb lenger. Og helt sentralt I det her, det jo hele tiden å gi korrekte opplysninger. Ikke underslå informasjon. Sørg for at saker og beslutninger opplyst på en god måte. Og så selvsagt I tillegg driver politikken fremover, men politikk kan man jo være uenig om. Mm. Men opplysningsplikten ligger på en måte helt fast I vårt politiske system. Og der det grovt sett sånn hos oss da, at jeg har ansvaret for alt som skjer over videregående. Så hvis høyere yrkesfaglig utdanning hører til meg, universitets- og høyskolesektoren hører til meg, det biten av studiefinansieringen som ligger der hører til meg, mm. Institutt, altså alle forskningsinstituttene og politikken rundt det ligger til meg, selvsagt forskningsrigget vårt, forskningsrådet. Så det ting som da tilligger mitt
konstitusjonelle ansvar, der jeg ansvarlig overfor Stortinget. Det har du tenkt på flere ganger, som man statsråd i en periode, de som er så heldige for å oppleve kanskje 4 år, da, det jo gjerne, det var gøy å sette så stikk på det også, var det som egentlig er snittlevetiden for en statsråd? Kortere enn 4 år, tror jeg. Det er det nok, men sånn, hvor opplever du av de to postene du har hatt, det er ikke flere, ikke sant? Det er to... Jeg har vært olje- og energiminister tidligere. Ja, det er det. Og forskning og høyere utdanning. Ja. Hvor mye sånn stor spillerom og stor påvirkningskraft har man som statsråd, og det kommer sikkert an på hvilken post man selvfølgelig sitter og sånt også, men hvor mye kan man endre, påvirke og gjøre, og hva rekker man å gjøre i en sånn tidsperiode? Kanskje med noen eksempler, for eksempel? Ja, der har jeg hatt noen aha-opplevelser selv. Altså min bakgrunn før jeg kom inn på Stortinget, det var jo lokalpolitikk i Trondheim. Mm. Og da husker jeg traff en av mine forgjengere av Olje- og energidepartementet, Toril Vidvei, hun var oppover, for den gangen var det jo energikrise, men da i Trøndelag, mm-hmm. ikke i Oslo på Sørlandet. Så det fikk jo mindre nasjonal oppmerksomhet, kan jeg si, enn nå. Akkurat nå er det jo motsatt. Og da jobbet vi jo selvsagt kjempemye med dere der, og en av de sakene ble jobbet veldig mye med, det var å etablere et gasskraftverk på Skogn. Skogn er et industristed i Trøndelag med en kjempestor papirfabrikk som Norske Skog drev den gangen og driver ennå i dag. Og når jeg traff hun da, så var jeg helt sikker på at jeg traff den personen som bestemt hvorvidt det ble gasskraftverk på Skogn eller ikke. Så kan man kanskje i retrospekt si at det var en naiv tanke, men det jeg i hvert fall har lært meg at sånn fungerer det dog ikke. Det er jo, som statsråd så har man riktig nok et konstitusjonelt ansvar, men det er jo regjeringen i fellesskap som fatter beslutninger. Og det er ofte veldig grundige prosesser, både internt i regjeringen og mellom regjering og storting, før man gjør store ting i Norge. Men jeg vil også liksom legge til det at jeg tror heller ikke at man skal undervurdere den muligheten som enkeltstatsrådet har til å utøve makt, påvirkning og foreta egentlig ganske store strukturelle grep som kan få betydning over lang, lang tid. Mm-hmm. Og der tror jeg noe handler om personlige egenskaper. Noe kan handle om at man er på riktig sted til riktig tid. At samfunnet er et sted der du må ha handling. Altså, et eksempel på det kan jo være den strømstøtteordningen som kom på plass i løpet av noen få uker i fjor høst. Hadde jo ikke vært fordi at du har hatt energikrise og vi har fått helt andre priser enn det noen av oss har vært vant til, så er det en type arbeid som har kommet til å ha tatt mange år. Altså først en NOU, og så en stortingsmelding, og så et langsiktig budsjettarbeid. Altså her gikk det på 3-4 uker. Mm. Og så er det noen som kanskje har et potensial til å få til veldig, veldig mye mer. Så det er sånn, jeg tenker at det går litt sånn begge deler, begge veiene. Til det du sa nå, da, så var det jo to store mediesaker som vi har, du må jo ha vært innenfor dette kalenderåret her, for å arrestere meg til å ta feil, men det er jo det her med disse kutt i offentlige byggeprosjekter, var det en stor en? Ja, den har vært litt min sak. Ja. Og vi kan jo ta den først da, men det er jo også den her med dette med forskningsråd og sånt. Og er dette to ting, når du gikk inn på en måte i jobben her, at dette er to ting jeg har lyst til å se på og gjøre noe med og ordne opp i? Eller er det noe som på en måte du får sånn, dette må du ordne opp i? Ja, de to sakene har litt forskjellige utgangspunkt egentlig, men la oss begynne da med behovet for å se på byggekostnader i offentlig sektor. Det hadde jeg egentlig tenkt når jeg startet, at det står på blokka. Ja. Hvorfor det, egentlig? Nei, det er jo fordi at vi i det offentlige så koster jo ting uforståelig mye. Og jeg mener jo egentlig ganske intenst at vi ofte ikke får igjen som fellesskap det vi faktisk betaler for. Og det finnes det mange eksempler på. Nå har jeg ikke nok bare ansvar for det som ligger i min sektor, da. Og veldig mye av det store bygget innenfor universitets- og høyskolesektoren. Men nå sitter vi jo her ute på Fornebu, rett utenfor her. Det er et stort høl og en stor grushaug. Ja. Nærmest som et fjell. Altså, det må jo være lov til å si at 8,1 kilometer med T-bane fra Majorstua hit til 30 Milaida. Altså, det er ikke et røvekjøp? Ikke et røvekjøp. Og alle disse pengene har jo selvsagt en alternativ verdi. Mm. Enten i form av... Det kan være skattelette, det kan være at du bygger veier et annet sted, det kan være at du gir mer studiestøtte, men
selv i Norge så är 30 milliarder ett enormt stort beløp som du får til kjempe mye for. Mm. Det koster 40 milliarder å drive alle universitet og høyskoler i Norge et helt år. Så ja. Dette en stor sum. Mm. Og så det bare min observasjon at det ikke det eneste prosjektet som får den type tall. Det en sånn overrepresentasjon i og rundt Oslo, store infrastrukturprosjekt som blir absurd kostbar. Ja, stort sett er det for det for det meste samferdsel, eller gjelder det også på en måte? Ja, men også på, altså på min sektor. Så vi, ja. Vi, det er jo noe nylig bygd nytt veterinærinstitutt. Det ble jo flyttet fra Adamstua i Oslo. Der lå veterinærhøyskolen tidligere, så den flyttet ned til Ås, til NMBU. Mm. Det er jo et bygg som ble veldig mye dyrere enn det man har tenkt. Mange milliarder kroner dyrere. Jeg tror det startet på 5-6 og endte opp på nærmere 10. Det er jo ikke greit det. Og hvis du ser på enhetskostnad, altså hva det her koster per kvadratmeter, ned der er det nå ned på en pris på 120 000 kroner kvadraten. 120 000 kroner kvadraten, det er, liksom, det, er liksom, det er det mest attraktive boligområdene i Norge og i Oslo. Der får du kanskje kjøpt de mest eksklusive leilighetene for noenlunde samme prisen. Mm. Det koster mye mindre å bygge universitetssykehus. Altså, det er ikke noen grunn til at det skal bli så kostbart. Hvorfor blir det så kostbart, tror du? Eller nei, det, og det tror jeg er på overordnet, og så tror jeg det er litt rønn fordi at staten Norge har veldig, veldig mye penger. Du får veldig mye lett en dynamikk der det er sånn, nå starter vi, og så går det skjeis, og så plukker staten opp regninger likevel. Ja. Det er ikke noe annet vei å gå. Regjeringskvartalet. Altså, lista er ganske lang da, på prosjekt som etter mitt skjønn blir uforsvarlig dyr. Og ikke får igjen det vi skal... En, ja, vi har veldig mye penger. To, jeg tror det er en helt naturlig konsekvens av måten samfunnet satt opp på, at når det skjer seg en gang, så blir liksom refleksjonen opp da, vi er nødt til å planlegge det her enda bedre neste gang, og så leier du egentlig bare inn massevis av konsulenter som sitter og detaljerer og prosjekterer, og så får du heller ikke konkurranse og innovasjon, men du får bare veldig, veldig dyre løsninger ut i andre ende. Altså, man tør ikke å ta noen form for risiko, og da legger du lista så lavt, at du er sikker på at du ikke river. Og jeg tror i smått og stort at vi er nødt til å tenke annerledes, og så har jeg egentlig startet litt da, innenfor min egen sektor. Og ene er jo, det er jo liksom to prosjekt foreløpig som har havnet under hammeren. Mm. Det ene er jo Vikingtidsmuseet på Bygdøy. Uhyre viktig prosjekt, vi skal selvsagt ta vare på det her båtene. Mm. Hva var det, skulle det bygges ut? Eller skulle det bygges ut, så det bygges på det som allerede står. Mm-hmm. Som jeg tror veldig mange kjenner til. Det her litt kirkelignende bygget som huser båtene. Og så skal det bygges en halvsirkel bak. Mm. Skulle koste litt over 2 milliarder, da begynner å nærme seg 4. Det er, og der har du en kvadratmeterpris som nesten 1 million. Ja. Sånn. Jeg er litt vant med det, at liksom, på offentlige prosjekter de går gjerne liksom, på 2-3 ganger og så sier de, ja, det var det. Ja, men det er ikke greit. Det er ikke det, det er godt at vi blir så vant til det. Jo, det der har, altså, jeg tror også at det liksom har endret seg. Da. Mm. Nå er det akkurat 50-årsjubileum for Equinor, altså gamle Statoil. Når Mongstad sprakk, så var jo det enorme konsekvenser for administrerende og for styret. Nå tror jeg vi vil ha host, altså nå hoster vi unna den type overskridelser hele tiden, altså det er ikke noe, altså det er mer vanlig enn uvanlig, som du sier, men det er jo ikke det samme som at vi skal akseptere det og ikke gjøre noe med. Vel, i hvert fall, vi gikk jo gjennom det her prosjektet vi bygde, vi fikk ned prisen, det blir bygd, men det blir mer nøkterne løsninger enn det ellers ville ha vært, og man tar ting over litt lengre tid. Bedre eksempel er det som nå skjer i Trondheim. Der ønsker jo universitetet å samle all aktiviteten sin på Gløshaugen, som er da det, der gamle NTH ligger. Mm. Og så skal man da legge ned aktiviteten på Dragvoll, og flytte alt det ned. Ja. Det var et prosjekt som frem til vinter kostet 12 milliarder. Rundt 120 000 kvadratmeter, 100 000 kroner per kvadratmeter. Er dette de tegningene vi har sett, at det skal være sånn hypermoderne bygg rundt ærverdige flotte NTNU? Ja, ulike løsninger på det, altså litt okay, over samfunnet, altså litt ned mot Elgeseter, ganske mye opp på det som er læringsstripa. De fleste sivilingeniører i Norge vil jo vite hva jeg snakker om nå, de har jo stort sett gått der, fått utdannelse der. Men
to refleksjoner rundt det, eller tre egentlig. Altså, de fikk jo da beskjed om at nå planlegger dere dette her veldig mye billigere, eller så blir det ikke noe. Nå koster det prosjektet under halvparten, 5,7 milliarder, 2020 kroner, 2021. Det jo en helt, helt annen pris. Og da har de både redusert litt i omfang, og så har de redusert kvadratmeter kostnaden fra 100 000 til 60 000 kroner. Det vel og bra. Det kjempebra. Men det også sånn i Trondheim at det bygges et nytt laboratoriebygg der for sykehuset. Det det private aktører som bygger ut på i nærheten av der den gamle skjellstasjonen på Elgesetter var. Det bygges for 30 000 kroner. Så selv om du har redusert prisen med 40%, så det dobbelt så dyr som naboen. Mm. Så jeg utålmodig på å komme videre. Altså, det ingen grunn til at jeg skal betale veldig mye mer for kvadratmeter, undervisningslokaler, forelesningssaler, enn det en privat utbygger ville ha gjort. Og det bare, altså, det prudent omgang med skattepenger, det mener jeg vi skal ha. Altså, det viktig å utnytte dine skattepenger på fornuftig vis, da. Og der kan vi bli bedre. Opplever du å ta tiden litt på feil side her, at du, den ikke på din side med tanke på at du har liksom gitt tid hvor du sitter ved makten, ved roret, og at hvis da på en måte sånne prosesser blir trenert eller på en måte blir utsatt og så videre, så kan man håpe på at ja, det kommer bare en ny statsråd, så vil det bli en ny tone og så videre, så det sånn på en måte du har litt, ja, jobber litt mot klokka der på sett og vis? Nei, tvert imot i prosjektene her, fordi at jeg tenker som så at hadde jeg ikke vært der og hadde jeg ikke fått sjansen til å gjort det her nå, så ville det enten kostet uhorvelig mye penger, eller så hadde det ikke blitt noe av det. Mm. Så der tenker jeg det er sånn uhyre meningsfullt da, å få gjort noe med. Forskningsrådet som du spurte om, det jo en litt annen situasjon, fordi altså det jo et forvaltningsorgan med et eget styre som ligger under Kunnskapsdepartementet. De får nesten 11 milliarder i året. Fantastisk konkurransearena for norsk forskning, for å øke kvaliteten egentlig, og for å fordele midlene på en fornuftig måte til sektoren. Og det kom jo veldig uforvarende på, vil jeg si, etter at vi hadde kommet inn i departementet, der de rett og slett bare har brukt alt for mye penger på feil ting over for lang tid, og er altså, rett og slett blakk, da. Det mangler penger. Mm. Og Det er jo ikke bra. Men var det altså en ting du visste om og hadde lyst til å utrette da du gikk inn i jobben, eller var det på en måte noe du liksom kom inn i og sette her, dette her fungerer ikke? Der hadde jeg tenkt at ambisjonen var å gjøre ting mer effektivt. Mm. Altså av typen, det går for eksempel veldig mye tid og ressurser både til å skrive massevis av søknader og til å behandle de her søknadene. Litt tilfellig tror jeg hvem det er som får og ikke. Og det tenkte jeg at uansett så er vi nødt til å ta tak i det på skikkelig vis, men den situasjonen der de rett og slett var noe som, altså, det nærmer seg jo teknisk konkurs, ikke sant? Det visste ikke jeg. Mm. Det hadde ikke jeg noe forhold til, og det tenker jeg egentlig er litt sånn, det er litt uflaks for at det fremstår å bli kommunisert av alle andre, som at det er vi som kutter i bevilgningene. Det gjør vi jo på ingen måte. Tvert imot, vi viderefører et svært høyt bevilgningsnivå, men vi sier jo veldig sterkt at dere, som alle andre, er nødt til å holde dere innenfor de rammene dere har. Og nå har de gått fra en situasjon der de har hatt ganske mye penger på bok til at de har et stort underskudd som de er nødt til å saldere inn med redusert aktivitet fremover, så det her får jo konsekvenser for forskning på kort sikt, og det her er jo som alle andre aktivitet, noe som burde ha skjedd i et jevnt tempo, men nå får du altså en aktivitetskurve som har vært alt for høy innledningsvis, og som kommer til å bli noe lavere nå, og så må vi da prøve å få stabilisert her på et litt høyere nivå igjen. Men ble det veldig, kan jeg se på meg at det ble et ganske sånn røft møte med tanke på din bakgrunn, at du kommer inn da til liksom elitene i akademia og skal fortelle hvordan forskning og liksom institusjoner og hvordan ting skal fungere. Ble det mye gnistninger der, og så møtte du sterke motkrefter? Ja, men jeg tror på en måte folk skjønner noe, flestene i hvert fall. At heller ikke norsk forskning står over da, Stortingets budsjettreglement. Mm. Eller at norsk forskning er jo nødt til å forholde seg til de bevilgningene man får og de systemene man opererer innenfor. Så det er helt legitimt å mene at man skal bruke enda mer penger.
men man kan i hvert fall ikke bruke mer enn det som satt av. Det var en ting jeg tenkte på med det med, vi snakket om offentlige byggeprosjekter, jeg ble ikke helt ferdig med det, men det er, du nevnte jo regjeringskvartalet, og det tenker jeg på to ting da, det er jo, ene er jo hva konsulenter og arkitekter sitter og tegner på disse husene, hvor mye glass det skal være, og egne sånne her nedkjølingssystemer, og jeg vet ikke hva, på en måte sånn CO2-vennlige løsninger, og så videre. Det er jo den ene biten, men det er også på en måte som definitivt må være liksom, mye av politikernes makt, er jo på en måte hvor ting skal ligge, er jo også et vel så relevant spørsmål, og regjeringskvartalet er jo en sånn som vi flere ganger blir tratt fram, altså hvorfor må den på død og liv ligge symbolsk akkurat der den ligger, midt liksom, i hjertet av Oslo, på de dyreste stedet, med vanskeligste stedet å sikre på alle måter og sånt. Og altså, er ikke det litt mer på politikernes bord, at institusjoner og byggeprosjekter havner der de havner, sånn rent fysisk? Jeg tror akkurat når det gjelder regjeringskvartalet, så tror jeg det var... Altså, det er en veldig tragisk bakgrunn for at det ble sånn som det ble. Det var jo eksplosjon, terrorangrepet 22. juli 2011. Da ble jo, den gangen var jeg olje- og energiminister, og mitt departement ble jo fullstendig rasert. Mange hardt skadd. Jeg tror det var et selvstendig poeng for et samlet politisk norsk system å egentlig reetablere regjeringskvartalet der det hadde ligget. I tillegg så var det jo sånn at en god del bygg hadde berget. Så det som heter R5 og det som heter R8 og Finansdepartementet og sånn, det var jo ikke ødelagt. Det var jo høyblokka og y-blokka og det som heter for R4 som var harde stråka. Og det tror jeg i og for seg... Det støtter jeg, det er en naturlig tanke. Og så bør jo egentlig, jeg tenker sånn innstilt at nå har vi muligheter i vår tid til å bygge et monument over norsk folkestyre og norsk demokrati anno 2020 eller 2025. Så du var og er altså, ja, pro at det skal ligge i Oslo? Ja, jeg er for det. Altså, Oslo er Norges hovedstad. Jeg synes ikke at regjeringen skal... og departementene skal isolere seg en borg ut i skogen helt utilgjengelig for alle. Altså, vi bør være eksponert for samfunnet, og helst veldig tett eksponert på et levende og vitalt bybilde. Det synes jeg er en vakker tanke. Mm. Men om det er det samme som at det er greit at det koster 40 milliarder, det er jo noe helt annet. Altså, det er mye å si om det, men nå er vi noe der vi er på en måte. Vi må bare prøve å gjøre det beste ut av det. Altså, prosjektet er en sånn halvveis i gang. Tomta er delvis rydda, det er grevet et kjempesvært høl der, det er allerede brukt sikkert et tosiffra milliardbeløp, så det blir litt som Fornebubanen, vi finner ut at det blir dyrere enn du hadde tenkt, men vanskelig å slutte da. Du må på en måte fullføre, men det er jo ikke det samme som at det ikke går an å trekke noe læringspunkt og refleksjoner ut av, altså kunne man ha gjort ting annerledes. Du ga meg et stikkord med liksom, type standarder. En av de tingene jeg sa til NTNU, det var jo det at vi har veldig strenge byggeregler og byggeforskrifter i Norge, teknisk forskrift, dette er noe som heter TEK17, som setter strenge klimakrav, strenge energikrav, hele pakken. Det er ikke nødvendigvis sånn at bare fordi at det er et offentlig bygg, så skal du legge deg på en helt annen standard og akseptere at det brukes kjempe mye mer penger på enten helt annerledes energiløsninger, eller hva det nå skulle være for noen ting. Altså, en av tror jeg løsningene for å få ned prisen, det er jo at man er tro mot at man følger det som er norsk standard, sånn at du får både rimeligst mulig og på en måte mest mulig konkurranse inn i de ulike byggeprosjektene. For jo mer skreddersøm det er, jo mer sære ordninger det er, jo mer du lar på en måte konsulenter og særgrupper gå bananas på ønskelista si, jo dyrere og mer komplisert blir det her som hovedregel. Men hvis vi skal gjøre sløseriombudsmann, det er jo kanskje riktig å kalle han Are Søberg, da, så vi ikke gjør det sånn til en karakter, men jeg synes vi har hatt veldig mange gode poenger med lokalisering, plassering av offentlige bygg, spesielt, altså da, som jo ligger litt mellom linjene her, som jeg også føler som, så er det kanskje litt sånn, som du sa her også, at regjeringskvartalet endte opp der fordi det var en ganske tung, symbolsk og følelsesladd beslutning om at man skulle gjenvinne areal og område på sett og vis, mens det er veldig mange gode argumenter for liksom på at kan Stortinget ligge, bør Stortinget ligge i hovedstaden midt i sentrum for folk? Ja, det er vel mange gode grunner til det som tanke på. Men regjeringskvartalet, er det like viktig for folk? Ville folket synes det vært viktig at regjeringskvartalet lå i Oslo? Kanskje ikke, det vet vi ikke, men det virker som det er veldig sånn
en tung unison politiker avgjørelse at for eksempel regjeringskvartalet skal ligge der det skal gjøre, da. Og det jo bare plasseringen av den setter det i gang en enorm spiral som gjør at det blir fryktelig dyrt på alle måter. Så det jo, hvis man virkelig skulle spare penger, og det var viktig, så hadde man jo tenkt utenfor bykjernen. Ja, det hadde man sikkert. Altså, jeg mener jo som sagt at det var riktig å legge det i Oslo sentrum. Det som på en måte gjenstår, altså, jeg tror en av kostnadsdriverne på regjeringskvartalet, det jo sikkerhetsparametrene som man legger til grunn, og som man skal være helt sikker på at det her aldri skjer igjen. Nettopp. Og så blir det jo uansett et spørsmål om hva aksepterer du av risiko, ikke sant? Fordi at vel kan du kanskje skjerme folk inn i et bygg, men før eller siden så skal vi ut av det her bygget. Det dyrt med nullvisjoner. Ikke sant? Så, og i tillegg så er det jo litt sånn, og det gjenstår jo å se, når det her nå veldig ferdig, om sikkert i løpet av det her 10 året da, da har vi brukt 20 år på det, blir det her en utilgjengelig borg midt i Oslo sentrum, så er det jo på en måte ikke noe poeng, ikke sant? Men min inngang til det her var liksom, da vel, nå har vi vår mulighet til å bygge vår tids monument over norsk demokrati, norsk folkestyre. Om det blir sånn som jeg hadde sett for meg, det var grunn til å stille spørsmålstegn, men det var liksom, det var inngangen min til den debatten. Andre ting, helt åpenbart, at vi kan tenke på å flytte det, men vi har en veldig sånn bevisst politikk og bevisst tilnærming også. Altså, alt trenger ikke å ligge midt i Oslo, men noe bør ligge midt i Oslo. Jeg ville hadde liksom tenkt, altså, her er hovedstaden vår, Høyesterett, regjeringskvartalet, Slottet, Stortinget. Litt vanskelig å se for seg Oslo sentrum uten det. Ja, et par nøkkelbygg må vi selvfølgelig ha der. Det sitter igjen med Frimurlosjen og Høyres hus, så det jo ikke samme skjermen. Ikke samme sjungen, nei. Men hva var det jeg tenkte på når du snakket her nå? En kinesisk bilbutikk i Karl Johan. Vi var inne på Are Søberg, sløseriombudsmannen her. Altså, det er vel ikke å ta litt at han har en stor påvirkning på at det faktisk blant folk flest er blitt veldig opptatt av, og at mediene også lager med sakene på eksempler på alt fra lokal, regional sløsing til sløsing i stor skala gjort av staten og så videre. At det er mye større bevissthet og mye mer sånn diskusjon rundt det her med offentlig sløsing enn det var for eksempel for 10 år siden. Ja, og jeg tror at punkt 1 er veldig sunt, og punkt 2 så tror jeg at det kommer til å bli bare mer av det, fordi at Norge kommer til å prioritere hardere fremover. Det er veldig mye lettere å kaste bort, penger i en tid der alt veks, alle får. Men i en fremtid som jeg tror møter oss nå, som er mye hardere prioriteringer av mange årsaker, så både demografi og krig og energikrise og inflasjon og økende renta og hva det skulle være. Altså, med andre ord, Norge kommer til å ligne mye mer på landene rundt oss. På tross av denne enorme oljerikdommen vår, så er det jo helt naturlig at du får et helt annet fokus på hvordan utnytter du de ressursene du allerede har. Effektivt, godt, ikke kaste bort, ikke søl bort penger. Og av og til så det norske selvbildet er jo litt sånn at vi er verdensmestere til det meste. Men tilbake til regjeringskvartalet. Nå har det gått 11 år da, siden 22. juli. Og vi har knapt ryddet tomta. Amerikanerne var ferdig 10 år etter 9/11. Jeg tror det var 10-11 år, så sto altså det som nå er One World Center ferdig. Med, hva er det for noe? 1776 fot. Ja. Fint, ja. Selve kineserne var litt imponert over det tempoet, tror jeg. Symbolikket der også. Jeg tror ikke det er noe enklere å bygge på Manhattan enn det å bygge Oslo sentrum, altså, snarere tvert imot. Vi kommer i beste fall til å være ferdig i løpet av dette 10-året. Så det er jo et eller annet som, med det norske systemet, som ikke alltid leverer. Da. Kanskje er vi for konsensusorientert, kanskje er alt for mye prosesser, kanskje er aldri noen som skjer gjennom og sier at sånn er det nødt til å bli. Men det tar enormt med tiden en gang og koste deretter. Da. Det er liksom norsk politikk, norsk folkesjel, grunnloven, alt. Altså, det er ingenting på en måte med det gamle norske som egentlig tar høyde for at vi skulle bli så fryktelig, fryktelig rike. Og så er vi konsensusorientert. Så vi skal være litt sånn enige om ting, ikke sant? Men det er jo også til poenget at det er jo, opplever du også som på en måte, skal vi si, alt fra så makro til mikro, fra statsbudsjett til
til prestigebygg og alt mulig sånt. Det veldig få initiativer for politikken og politikere med makt til å stramme inn ting. Altså det er veldig få oppsider av det. Du får veldig lite igjen for det. Altså type, det lettere å utvide budsjettene og gi mer penger enn å kutte, for altså, kutte jo... Kjedelig. Det er negative nyheter, folk blir sur, det er noen det går ut over, og så videre, og det er veldig mye lettere å kommunisere hvem som får mer penger, hvem som får mindre penger, og da har vi jo sett en økning av statsbudsjettene som er helt groteskt med skal vi si kanskje, vi trenger å, ja, alle regjeringene har jo økt statsbudsjettet betraktelig. Ja, og noen mer enn andre da. Og, ja. Jeg vil jo mene at forgjengeren vår, Erna Solberg, jeg skulle prøve å unngå, liksom, og jeg driver alltid og drar ned Høyre og Erna Solberg hver eneste podcast her nå, så det tenkte nå har det gått litt mye, men ja, det har kritikkverdig. Sånn artig tall, jeg hadde jo Jens Stoltenberg, og min forrige regjeringssjef, mye pent å si om han, en av tingene som er pent å si om Jens Stoltenberg, det er at han hadde et personlig engasjement for statsfinansene. Han er jo sivil, han er jo samfunnsøkonom. Ja. Det følger kanskje av en slags sånn yrkesskade, altså, hva vet jeg. Men vi brukte jo da, når vi slutta i 2013, 123 milliarder fra oljefondet. Mm. Når vi tok over, ikke nok med covid, så var det tallet 403. Ja. Det er 280 milliarder opp på 8 år. Til sammenligning så er altså et samlet finst statsbudsjett 600 milliarder. De er noen 100 000 flere enn oss, og de finansierer da hele butikken innenfor din ramme. Mm. Jeg tror hverken jeg lurer å tenke på Finland som et spesielt dårlig utviklet land, eller det er ikke et åpenbart fattig samfunn. Jeg tror det er liksom, vi ser på det som noen same-same. Mm-hmm. Vårt statsbudsjett er 1500-1600 milliarder, så mye over dobbelt så stort. Hvor er flesket vårt da? Jeg tror det er overalt. Vil du si, så kan jeg slenge ut det offentlige og bistand? Ja, jeg tror... Altså, det kommer masse rapporter på bistanden som viser at det ikke er nødvendigvis verdens fattige som får tak i alle de pengene som vi bevilger til det. Mm. Tror vi fleste tenker det også, men ikke vel så er det greit. Og det er dokumentert. Men vi skal fremleve selvsagt holde på med bistanden. Vi skal dele av denne enorme rikdommen vår. Det mener jeg, det er også et moralspørsmål da. Men pengene bør også der utnyttes effektivt. Men derfor så gir det jo sånn, meg personlig liksom, i god følelse når vi nå da, i Trondheim da, får til nesten det samme for halvparten av pengene. 6 milliarder i gevinst. Mm. Det er himla mye penger. Vel, hvis du kan fortsette å gjøre det der her på flere ting, på flere plasser, så ville jeg tenkt at mye tid som statsråd i denne posisjonen er fornuftig. Og så tror jeg også kanskje at gitt at det jeg sa i sted var riktig, nemlig at Norge kommer til å ligne på andre land rundt oss i mye større grad fremover, fordi at det blir drangere. Kanskje er det også da sånn at den politikertypen som man etterspør i større grad kommer til å handle om god husholdering, effektiv pengebruk, få mest igjen for ressursene, mer enn at man bare stører om seg med økte budsjett, og at politikk egentlig defineres som, og vinneren i politikken egentlig defineres som den som øker budsjettene sine mest. Mm. Altså, du har jo gått foran med flere gode eksempler, men det er jo vanskelig liksom, å kunne si som at det finnes noen tydelige partier på Stortinget som er sånn ordentlig kuttpartier, og de fleste har jo i de siste 15 årene liksom, vært i maktposisjon og ikke gjort så veldig mye med det, og endt opp i den samme lupen og utvide budsjettene som alle andre, at man mister jo litt håp på at liksom, type den karusellen, at i og med at vi har så mye å rutte med, så er det er så vanskelig å, at det må rett og slett en enorm flere enorme omstillinger og kriser til for at vi i hele tatt skal se annerledes på ting. Altså, vi må liksom ha kniv på strupen før vi liksom gjør noen drastiske grep. Da. Ja, nå skjer jo det, så da kommer det til å skje. Og det andre er kanskje at, det har jeg tenkt mange ganger, at kanskje er det rett og slett sånn at samfunnet og politikken egentlig ikke er veldig annerledes skrudd sammen enn det jeg og du er i vår privatøkonomi. Så blir det jo stadig litt bedre, så legger man jo seg til stadig, eller mange av oss da, stadig dyrere vaner, ikke sant? Og så blir det her kjempebehagelig, og så er det veldig, veldig vanskelig å ta det her tilbake. Ikke sant? Det er litt sånn enviskjøring for de fleste av oss, ideelt sett. Det er mye lettere å bygge opp forbruk enn å bygge ned. Mm. Men vi er jo i stand til å gjøre det hvis vi må. Men du gjør det kanskje ikke før du må. Nei, det er helt åpenbart ikke. Og det, men det er til tilbake til initiativene. Og du vinner heller ikke valg på at festen er over. Altså, det er negativ beskjed. Altså,
Mm. Men kanskje, som jeg sier, kanskje blir det annerledes nå. Kanskje betyr de endringene vi ser i samfunnet i stort og smått, og den situasjonen vi står i nå, kanskje er det sånn at norsk politikk og på det feltet kommer til å bli litt annerledes fremover. Det er jo sånn, engasjementet er utvilsomt større for offentlig sløsing og milliarder som renner vekk, men jeg har litt vanskelig for å tro som sånn veldig makro at en jevne at man stemmer kanskje på litt andre ting som har med sin egen situasjon å gjøre, sitt eget miljø. At man stemmer kanskje mye mer egoistisk enn på en måte sånn type, ja, ok, ja, jeg uenig at det skal koste så mye med samferdsel og disse byggene og alt mulig sånn. Jeg skulle ønske det var flere kuttpartier, men disse tingene er noe tross alt viktigere for meg. At det er, om det noen gang kommer til å bli en sånn pri 1 og drive og kutte i budsjettene, det er det som er kanskje er litt sånn problemet. Nei, men om du, jeg eller tror ikke at det er, at fremtiden er store kutt i offentlige budsjett, men... Du tror ikke det? Men hva er kutt da? Men kan vi ikke bare si enkelt Norge, at det er offentlige... Men i Norge i dag, det er litt interessant, i Norge i dag så er jo egentlig alt det som ikke er realvekst, stor realvekst, det er jo definert som kutt. Som du bruker like mye penger neste år som i fjor, så vil jo veldig mange si at det er jo et kjempestort kutt. Så selv om det nå stormer hardt, så kommer jo vi til å ha liksom, per capita verdens største statsbudsjett i den vestlige verden i OECD. Så vi kommer til å ha helt unike muligheter fremover til å drive politikk og samfunnsbygging, en situasjon som de aller fleste misunner oss. Men du må likevel husholdere hardere med pengene. Og hvis det nå blir sånn at norsk offentlighet anerkjenner at du i større grad er nødt til å fordele enten vekst eller satsinger innenfor en begrenset ramme, ikke sant? Da er det enten hvis du tar det inn i kutt andre steder, eller skatteøkninger, eller avgiftsøkninger, eller en kombinasjon. Vel, kanskje responderer velgere nå da annerledes på det enn man har gjort tidligere, når alt sammen egentlig bare har vokst rett inn i himmelen. Mm. Det er jo... Dette med skatt, og så dette er jo også litt utenfor ditt felt, men det er jo interessant å høre hva det synes om, at når vi drar staten opp, pøser penger inn i staten gjennom energikrisen, og alt mulig, så er det også snakk om at man skal beskatte ting og ting hardere. Vi ser mye debatter ut formuesskatten, milliardærer som forsvinner ut, og så at vi har en enormt rik stat som sløser veldig mye, åpenbart, men er ikke du redd for at staten skal ese ut og bli alt for stor? For det er litt så tydelig på at staten blir mindre. Jeg tror den norske samfunnsmodellen, sånn som det har blitt etter hvert, det forutsetter en relativt stor stat. Da. Så, ja, relativt stor stat, men blir ikke staten, virker ikke som staten bare blir større og større? Og så kan man definere, altså diskutere, det er politikk. Altså, i tradisjonell politikk så er jo skatte- og avgiftsnivå kanskje det man har kranglet mest om og diskutert mest. Mhm. Formuesskatt, altså noen har jo et veldig moralsk synspunkt på formuesskatt, ikke sant? Altså nærmest drar det så mye som overhovedet mulig, fordi at jo mer du skattlegger dem som har mye, jo bedre er det. Litt den diskusjonen der. Det har ikke jeg. Jeg tenker at det er et balansepunkt, er det på en ene tida. En sida er nødt til å, punkt 1, få inn noen kroner. Punkt 2, du må sørge for at du får et skattesystem som folk oppfatter som rimelig. Men utover det så mener jeg at Norge har en kjempeinteresse i at folk får behold så mye gevinst som mulig, egentlig, rett og slett fordi at det gir riktig incitament til å skape aktivitet og innovasjon og et godt privat næringsliv. Og så er det et problem for Norge hvis vi ikke klarer å bygge ut, kaller jeg da, nasjonal privat kapital, fordi at det er nasjonalt eierskap, det er nasjonal utvikling, det skaper massevis av liv og røre over hele landet. Det er kjempeviktig det her. Det er stor forskjell på å ha en lokal krøshus, og det å ikke ha det. Eller det er nasjonal, da, for så vidt. Så det er jo ikke noen god løsning om alt for mange flytter. Men det kan heller ikke være sånn at de som kjenner aller mest av oss, ikke betaler skatt. Altså, er du på lønnsinntekten vår, betaler du halvparten sikkert. Altså, hva vet jeg? Altså, så lenge vi gjør det, så er det jo rimelig at andre også bidrar litt rann som ikke har lønnsinntekt, men som har kapitalinntekt. Hvor står du i forhold til både ditt eget parti og i forhold til venstre og konservativ side, til milliardærene som også snakker veldig mye om det her? Og hva mener du om formuesskatt?
Er det nesten blitt et sånt binært ja-nei-spørsmål? Ja, som jeg sa, det var at jeg ser på det som et slags nødvendig onde. Det kan jo egentlig si med alle former for skatte- og avgifter. Da. Mm. Men du problematiserer ikke du formuesskatten med det faktum at liksom, det er vil man bedrifter må ta ut utbytte for liksom, betale skatt, at man tapper selskapet, og at det tærer veldig at det finnes bedre løsninger å gjøre dette her på? Ja, og så kan du si at kanskje er det også, på en andre side, så kan du vel argumentere økonomisk for at det å skape incitament til å investere i aktivitet som er så lønnsom og så produktiv, at kaste nok av seg til at man kan ta ekstra utbytte og kan betale ekstra formuesskatt, men det her er jo en balansegang. Og som sagt, jeg er ikke av dem som mener at vi skal ha formuesskatt bare for de at... For fordelingsårsaker liksom? Du... Jo, altså, jeg mener at vi trenger en formuesskatt. Hvis ikke trenger en formuesskatt, så trenger vi i hvert fall en annen skatt da, som gjør det at alle i Norge er med å betale. Fordi at det gir legitimitet og rettferdighet til skattesystemet. Men det er en balansegang, og det er ikke sånn at vi bare kan ta inn på en måte under vignetten jo mer, jo bedre. Og det er jo også sånn at hvis du drar til for hardt, så stemmer jo de her menneskene som utsettes for denne skatten, stemmer jo med føtteren, og så flytter de. Og da taper vi alle sammen. Men det er jo ikke mennesker, altså individene og nødvendigvis borgerne, formuesskatten går hardest ut, og det er jo næringslivet det her, som sliter veldig med at selskapene tappes. Da, så på en måte, jeg tror det er der du problematiserer formuesskatten i mye større grad. At, ja, det er jo igjen, pluss at det er en konkurransefordel for utenlandsk kapital. Ja. For det er jo svenske i Norge, så slipper de opp dårlig formuesskatt, ikke sant? Ja. Eller tysk, eller amerikansk, eller hva det skulle være. Nettopp. Og da går jo norske andelen ned som eier av norsk næringsvirksomhet, og vi ønsker jo definitivt at så mye som mulig skal være eid nasjonalt. Og rikingene sier jo også, rikingene, nå var det litt sånn stråmann der, men sier jo gjerne at det er ikke så mye penger som kommer nødvendigvis i deres egen lommebok. Ting er jo gjerne i selskapet, bedriften. Ja, ja. Og det er jo riktig tankegang også, at mange tenker jo at liksom, når de hører om milliardærer, millionærer, at liksom, de sitter med en helt sinnssyk stor sparekonto, eller en høyrentekonto, eller hva slags på en måte, portefølje de måtte ha, men veldig lite på en måte er likvide midler. Da. Men poenget er, igjen av det tilbake til, jeg tenker at det er et doseringsspørsmål. Jeg mener at det er tre hensyn som skal ivaretas. En, det er superviktig å ha norsk eierskap, det er superviktig å bygge opp private kapitalbaser rundt forbi hele landet, ideelt sett, fordi at det har så mye å si både for nasjonal verdiskaping, utvikling, innovasjon, og det er bra for Norge. Men så er det også sånn at vi trenger å ha et skattesystem som er rettferdig, der alle sammen vet at alle sammen er nødt til å betale. I Norge så er jo det på lønnsinntekt, så er det jo veldig sånn at jo mer du tjener, jo større andel betaler du. Ja. Og så kan det ikke bare være sånn at fordi at det er kapitalinntekt, så skal du på en måte slippe av kroken. Det er en sånn rimelighetsbetraktning. Og til slutt så er det jo et provenyspørsmål, altså hvor mye skal du trekke inn for å saldere statsbudsjettet og ha tilstrekkelig med penger til alle mulige gode formål. Alt fra bygging av universitetsbygg til studielån og stipend og veibygging og hva det nå skulle være for noen ting. Og så må vi da finne det balansepunktet. Og det er jo egentlig der tror jeg store deler av norsk politikk faktisk har stått. Og, altså, den forrige regjeringen gikk jo til valg på å ta bort formuesskatten, satt i 8 år, den ble ikke fjernet inn. Den ble kanskje mot strammet inn, ikke sant? Så, og vi har nå i hvert fall ikke sagt at vi skal fjerne. Nei. Men at du har en diskusjon rundt hvordan den innrettet og hvor hardt den rammer, men er helt legitimt og helt nødvendig. Og så er jeg litt spørrende til alle dem som sier det, at her kan vi bare dra til å kreve inn enda mye mer, fordi at det får... Da blir det mindre ulikhet i Norge. Vel, altså, det er ingen i Norge som får det bedre av at alle får det verre. Så forutsetningen må på en måte være at alle får det bedre, vil jeg mene. Mm. Ok, la oss hoppe videre. Var det sånn rundt 90 minutter vi fant ut var bra, eller? Sånn, ja, det var kanskje. Ja. Skål, jeg er tom for lengst, ja. Nei, det har jeg med en liten slant igjen oppi her. Hva synes du om glasset med logoen på alt mulig? Jeg synes det var bra. Har du vært på en sånn industribedrift som driver med gravering? Nei, det er faktisk en julegave fra min mor. Når jeg startet podcasten, så fikk jeg to sånne glass som hadde vært på en eller annen sånn her nettbutikk som bare graverer for deg. Så hvis du hiver den i oppvaskmaskinen sånn cirka 50 ganger, så er skriften borte sikkert. Synes jeg er en liten skål på vegne til mora di. Ja. Skål for min mor. Med akvitt klokka 13.54 på en torsdag. Det synes jeg er stor respekt av. Jeg tenker jo det er litt som tidligere da, det er jo
touchet jo veldig kjapt innom I sted, at du også har vært olje- og energiminister fra, skal jeg se om jeg husker da, var det 2011 til 2013? Ja. Ja. Som da tidligere olje- og energiminister, så må du jo klø litt I fingrene og stemmebåndet og snakke om på en måte dagens situasjon, diskutere og sånt, men det vel liksom samtidig vrient for deg, vil jeg tro, I og med at du minister for noe annet nå, og at det en annen... altså, det en regjering hvor det folk som skal snakke om dette, at du... Litt vrient, altså. Jeg, ja. Så jeg nestleder, så jeg har en liten plattform der, og så... Men vi skal, det er dårlig stille å trampe rundt i andre statsrådets konstitusjonelle bedd, rett og slett fordi at sånn må det, sånn må det være. Ja, vakkert sagt, ja. Men så, ja. La oss prøve på denne da. Hva synes en tidligere olje- og energiminister om det som foregår nå? Hvordan spør han det? Ja, det ganske mye som foregår nå da, på mange fronter. Skal vi ta liksom den norske energipolitikken? Da? Eller sånn, hvordan ting har utviklet seg fra ti år tilbake til nå? Ja, det kan vi godt. Det egentlig et veldig langt resonemang som jeg har, som strekker seg langt utover de 10 årene mm-hmm. som har gått siden jeg var olje- og energiminister, men vi deregulerte jo kraftmarkedene våre I 1991 med det som interessant nok fremdeles kalles den nye energiloven. Den jo nå da over 30 år, mm-hmm. fremdeles ny. Står fortsatt I bøkene at det det nye? Det nye, ja. Ja, og Eivind Reiten var far. Og det var jo et paradigmeskift I norsk energipolitikk, for at du gikk fra et system som ligner på det systemet vi I dag har på vann, avløp og renovasjon. Mm-hmm. Så du hadde forsyningsplikt, og prisen var bare en funksjon av hvor mye penger du trengte på å bygge ut den kapasiteten som var nødvendig for å få fram strømmen. Så ble det jo innenfor det gamle systemet bygd egentlig en enorm overkapasitet, som gjorde at når det her ble sluppet løst, så tjente jo det norske samfunnet veldig mange, mange år på det viset at vi levde godt på en overkapasitet som lå I systemet. Og så kom vi frem til årtusenskiftet, og da begynte jo å hoste I forsyningsbalansen. Og systemet vårt jo veldig værbasert, ikke sant? Det regn, det vann. Nå har det blitt litt vind, men hovedsakelig vann. Regner litt, så blir det knøbert. Som I dag, egentlig I det sørlige delene av landet. Så da var det behov for å bygge ut mer, og det løste vi jo gjennom et statlig subsidiesystem. Den gangen heter det for grønne sertifikat, og vi har jo lagt bak oss nå en periode på 15 år med høy utbyggingstakt. Det bygde ut mye fornybar energi, mye vann, mye vind, spesielt på vind. Vindmølla var populært helt til de begynte å komme opp. Da var ikke de like populære lenger. Så den norske energipolitikken, isolert sett, har jo vært vil jeg mene ganske fornuftig, fordi at vi fremdeles har et kraftoverskudd I et normalår, og vi har rimelig forsyningssikkerhet. Delvis politisk betinget fordi at vi har gjort de riktige tingene til riktig tid, delvis som alt annet betinget ut fra at vi har de riktige naturgitte forutsetningene, med elva og fjell og hva det nå skulle være. Det jeg tror ingen har lagt inn I kalkylen, det på en måte følge konsekvensene av to ting. Det ene at du har integrert deg I et europeisk kraftmarked, mm-hmm. som vi for 10 år siden trodde var stabilt, forutsigbart og, hva skal jeg si, rasjonelt. Når du sier vi, hvem vi? Samlet politisk system, altså det jo brukt uendelig med timer på krangel om hvem det som har ansvar for de her to utskjelte kraftkablene, men faktum mm-hmm. At det var egentlig et samlet politisk system som ment den gangen at det der var lurt. Men forutsetningene var jo da, vil jeg egentlig si, annerledes enn det de har vist seg å bli nå. For det har skjedd i Europa, og da I et omfang som åpenbart ikke har logget inn I modellene for modellering eller beslutningsdokumentene, det jo at man har tatt ut veldig mye av den energien man ikke liker, kull og atom, mm-hmm. Og så har man egentlig ikke erstattet det med noen ting som gir stabil forsyning over tid. Det bygger massevis av sol og massevis av vind, men det hjelper jo ikke når det ikke blæs og når sola ikke der. Og så kom jo selvsagt krigen da, I Ukraina på toppen av det her, og det faktum at Putin stenger ned gassforsyningen til Europa, som får enorme konsekvenser for hele energiforsyningssystemet.
på kontinentet, og siden vi knyttet til det, selvsagt også for oss. Og der står vi. Og så jo faktum at per dato så det finnes ikke noen enkle løsninger på det. I vinter så vil det sannsynligvis være sånn at vi er avhengig av her kablene for å få nok kraft inn i hele Sør-Norge, hvis det ikke begynner å øsregne ganske kjapt. I og med at kraftselskapene har jo tappet ned. Magasinene er tom, men det et fysisk faktum, altså vann i et der. Fordi det blir tappet? Ja, og fordi at det har regnet lite. Det har ikke vært et sånt eksepsjonelt tørrår, men det har regnet mindre enn det har ville ha gjort i et vanlig år. Så nå trenger man veldig mye regn, og før eller siden så kommer jo det her regnet, men inntil så skjer, så er jo vi avhengig av forsyning da fra andre kilder. Så du tenker ikke at kraftselskapene har kjørt på så godt de kan for å tjene mest mulig penger i den perioden her hvor prisen har vært så høy og at eksportmuligheten er? Det er jo egentlig jobben deres, men de må bomme jo kanskje fort hvis det viser seg at kraftprisen blir enda litt høyere fremover enn den har vært. I deres verden da, så er det jo sånn at de kanskje har tapt penger fordi at de har produsert denne kraften på fel tidspunkt. Og kraftverkene kjøres jo etter en modell som både handler om hvordan kraftprisen er i øyeblikket, men ikke minst hvordan man forventer at den skal være frem i tid, som også er, blant annet er en konsekvens av hva man tror om tesig, altså nedbør. Vel, hvis ikke regner, eller ikke blæs, og nå har det jo vært litt av begge deler, så får jo det enorme konsekvenser. Men la oss hoppe tilbake til perioden som begynnelsen på 2010-tallet, for der, så her i denne perioden her så blir det jo tatt en del avgjørelser, startende prosesser, og det er en del krefter som blir satt i sving, som vi ser nå konsekvensen av. Og du snakket jo i stedet om at modellene dere fikk som politikere, var at strømprisen for eksempel ikke skulle bli særlig påvirket av alt disse kablene. To-tre øre. Opp. Og det tenkte jo jeg var en rimelig forsikring for en langt stabilere og sikrere strømforsyning. Det høres ut som god informasjon på en måte liksom å gå videre med. Ja, og så sitter vi nå med, vi har hatt 5, 6, 7, 8 kroner, ikke sant? Altså det er jo helt utenfor landingsstripa. Det er jo derfor jeg har sagt at hadde man jo suttet med den informasjonen man har i dag, da, så hadde jo det her åpenbart ikke skjedd. Mm. Men det blir liksom kontrafaktisk, for at vi er jo der vi er, ja, og så må vi da liksom ta det videre derfra. Så er spørsmålet, hvordan kan man bomme så hinsides i dag i 2012, ikke sant? Når Statnett kom, det er Statnett som, det modellen vi snakker om her er liksom utarbeidet av Statnett. Ja, og sikkert har noen andre miljøer som sier, det er mange som driver med modellering, men det er jo Statnett som har et overordnet ansvar sammen med NVE for å levere inn da, de riktige. Mm. Og det er for så vidt, det er en annen refleksjon jeg har gjort meg senere i livet også, fordi at i de 8 årene jeg ikke har vært med noe i norsk politikk da, så jobbet jeg jo først i Siva, og så jobbet jeg i et oljeselskap som heter OKEA. Der hadde jeg ansvar for forretningsutvikling. Der drev vi veldig mye med økonomisk modellering. Mm-hmm. Og da lærer du deg jo veldig godt at det svaret du får ut i andre enden, det handler jo mest av alt om hvilke forutsetninger du legger til grunn for regnestykket. Hva tror du om fremtidig oljepris, gasspris? Hva tror du om produksjonskostnadene dine? Hva tror du om hvordan reservaret i dette tilfellet presterer. Massevis av usikkerhet som det er vanskelig å finne et fasitsvar på. Og det skal man kanskje ha mer respekt for i norsk politikk også, enn det man tradisjonelt har hatt, da man har tenkt at en økonomisk modell, altså en faglig tilråding, på sett og vis er en fasit. Altså, det er jo bare en fasit på gitte forutsetninger. Hvis de forutsetningene endrer seg, så blir jo svaret helt feil. Og så er jo ikke dette det samme som at noen har gjort noe gærlig. Det er jo ikke sånn at jeg tror at noen har prøvd å lure oss på noe vis, men jeg tror at det som dagens politikere kanskje kan lære ut av dette her, det er at man må omgås med en grad av varsomhet. Da. Denne forestillingen om at det går an å regne seg frem til nesten hva som helst i verden, det går ikke an. Og så koker jeg til beslutning etter hvert som handler om hva tror du, hva tror du ikke. Så sa jeg en ting, og det var jo det her med altså at forutsetningen er at du knytter deg til et rasjonelt system. Altså jeg er jo av dem som stiller veldig store spørsmålstegn ved at Tyskland nå fortsetter nedbyggingen av atomkraftkapasiteten sin midt i en enorm energikrise for kontinentet. Altså en gang du hadde trengt inn kapasiteten, så er det nå.
Men dette visste vi jo allerede, som Kjell Erik Erlesen har påpekt I en podcast og mange kronikker også, og dette visste jo også Statnet. Det korrekt, og det visste vi. Allerede I 2012. At det var planen. Det var planen, ja. Og det visste man også med Storbritannia sin kullkraft skulle også ned. Men forutsetningen var jo at man skulle erstatte med noe annet som var like bra. Og det sa jo alle sammen at man skulle klare. Og så viste det seg at man har da gjennomført det ene uten å gjennomføre det andre. Så det ligger... Da blir det ubalanse I systemet. Så Statnet har tatt I beregning at ja, vi vet at kullkraften og kjernekraftverkene I England og Storbritannia skal bygges kraftig ned, men at det grønne energi skal erstatte dette her innen... 10, 15, 20 års periode, ja, altså. Og derfor tror vi ikke at strømprisen kommer til å påvirkes. Opp, sannsynligvis da, en kombinasjon, nå har jeg gått tilbake og kikket på forutsetninger, men sannsynligvis da, en kombinasjon med mer bruk av gass, som gjør oss da mer sårbar, ikke oss da, men Europa mye mer sårbar overfor at russerne, som hovedleverandør, stenger ned. Sannsynligvis en enda sterkere bygging av fornybar kapasitet, Og på toppen av det hele så tipper jeg at man alle sammen legger inn en energiøkonomiseringsgevinst, altså med andre ord, vi bruker den energien som vi har litt mer effektivt hvert eneste år. Og I sum så må det I hvert fall være lov å fastslå at det har ikke skjedd. Og så blir jo da det neste spørsmålet vel, hvis den siden av ligningen ikke slår til, det da rimelig at man fortsetter med den andre siden av ligningen som om ingenting har skjedd? Og det jo det bare man I Tyskland driver på med nå, som jeg litt sprennet til. Ja, det jo de fleste av oss. At ikke det, og det tar sikkert teknisk sett også lang tid å snu sånne ting, både politisk og fysisk. Men, og det store anlegget skal være sikkert, og kanskje ikke gjennom utenom. Men, ja. Men altså, du kjøper ikke de ideen, teorien om at Statnet, og da også med alle kraftprodusentene, har et ganske sterkt insentiv om å faktisk også skru ned forventningene av hva strømprisene kan bli I fremtiden I denne 2012-modellen som gjør da at politikerne godkjenner bygging av diverse kabler til utlandet. Så at, for det jo du kan jo argumentere for at kraftselskapene har et incitament helt klart. Knyttet til at man skal få mest mulig penger igjen for hver kilowattime. Statnett skal jo ikke ha et sånt incitament rett og slett fordi at Statnett jo et statlig monopol hvis hensikt å sørge for et så rimelig og velfungerende overføringsnett I Norge som mulig. Det jo ikke jobben deres å sørge for at strømmen blir dyrest mulig, altså snarere tvert imot. Nei, men det ikke da også litt sånn at, som her nevnte Eilertsen også påpeker, at Statnett opererer nesten da som det skulle trådt for en privat aktør, men også med tanke på lønninger, prestisje, den type ting også at det noe som det grunner til å tro at Statnett kan ha dratt dette her liksom I fordel av kraftprodusenten også ved at hvis vi bygger disse kablene så vil konsekvensen være marginale men at man da så skrur ned risikoen på liksom hvor ille det kunne ha blitt fordi hvis Statnett bruker sine beste folk til å regne ut det her så det liksom litt rart å tenke at hvis man da kutter ut kullkraft og kjernekraft, og dette her må jeg kunne beregne, vil jeg tro, uten at jeg kan noe om dette, at du skal ha fryktelig mye grønn energi for å kunne kompensere for dette her, uten at prisen skal bli påvirket helt tatt, og at vi da blir eksponert for det europeiske markedet. Det virker jo litt sånn, sett I ettertid, litt naivt fra de som har laget modellene, og jeg kan jo skjønne at politikere flest stoler jo veldig på hva som kommer inn av informasjon og data, at man også kanskje har kapasiteten, evnen til å gå så I dybden på å finne ut hva dataen består av, da. Nei, det kan man jo si I ettertid. Men hvis du går det du egentlig spør noe som Statnets motivasjon, altså jeg enig I at en aktør på kraft, altså en kraftprodusent I Norge, vil alt ennå likt ha interesse av høyest mulig kraftpris. Det naturlig. Men at Statnett skulle ha din intensjon knyttet til altså de rådene de gir og den politikken de operasjonaliserer på vegne av fellesskapet, altså høyest mulig kraftpris I Norge, det vil jeg mene at det litt spesielt. Så jeg har jo liksom, jeg har tenkt som så at det I hvert fall ikke gjort med intensjon. Jeg har ingen tro på at Statnett som et profesjonelt system har prøvd å ville da, verke norske politikere eller norsk offentlig ordskifte. Men at man åpenbart beregner feil da. Så du mer på at det kan være slappt håndverk enn at det på en måte insentiver I systemet jo, for at lønninger, bonuser, den type ting? Hva slappt håndverk da? Fordi at det jo krevende å legge inn
krig i Ukraina og full nedstenging i russisk gassforsyning til Europa som en forutsetning for beregning av kraftpris 10 år frem i tid. Altså, det litt utenfor, tror jeg, det du kan legge inn i en helt vanlig, sånn, hvordan tror vi utviklingen blir fremover. Og når sånn skal sies, jeg tror jo akkurat nå så sitter jo Europa, europeiske beslutningstakere, de sitter jo med enda verre beslutninger å ta enn det vi gjør i Norge. Altså, vel er det uhyre krevende for oss med de kraftprisene vi ser i Sør-Norge nå, men vi har både system og en stat og privatøkonomi til å håndtere dette her på kort sikt. I Storbritannia så snakker man om altså varmestuer, rett og slett for at folk nødt til å velge mellom varme i husene eller mat. Og i stort så vi jo heldigvis ikke der i Norge, og det klart, hvis man i Europa ikke løser dette her, så bryter jo ned hele samfunnskontrakten. Da jo det meste åpent, vil jeg sagt, i forhold til hva det som faktisk kan skje politisk og økonomisk. Altså, samfunnene våre ikke satt for å håndtere denne type energikostnad over tid. Det går bare ikke. Var du involvert i det i alle disse prosessene med Acer og koble Norge på et europeisk strømmarked og liksom at Norge skulle tenke energi utover sine, i større grad utover sine egne landegrenser? Var dette her noe du var involvert i de årene du var minister? Nei, de energimarkedspakkene, mener jeg husker Acer, det kom etterpå. Etterpå? Altså, det var aldri noe på bordet som type, jeg vet ikke om Acer eksisterte engang på det tiden, men det gjorde... Det vet jeg for lite om, men at allerede da... Jeg kan i hvert fall ikke huske at det der var noe stort spørsmål da, så nei. Tror jeg ikke. Hva var på bordet ditt i den perioden der da du var minister, som var som de store tingene i energiverden, eller for energi i Norge? Nei, det skjedde jo egentlig massevis. Det ene var jo at vi fikk jo på plass det her systemet for, altså et statlig bestemt subsidiesystem for å få inn mer grønn energi. Det klarte vi jo. Og det er jo årsaken til at ting ikke er mye verre enn det faktisk er, så det ble jo bygd ut kjempemye kraftlinjer, det ble bygd ut kjempemye vindmøller, det ble bygd ut kjempemye vannkraftverk i perioden. Så vi har jo egentlig lagt bak oss et 10 år nå med en historisk høy utbyggingstakt på energi. Det var takket være de grepene vi tok da. Så la vi om konsesjonspolitikken, at det skulle gå fortere, altså få tillatelsene ut i markedet sånn at det kan begynne å fungere. Og så var det jo ganske store diskusjoner rundt utenlandskablene. Jeg var jo egentlig den første som kom inn og som var altså litt negativ. Da. Ja. Jeg mente jo at vi burde være veldig, veldig forsiktige. Så det var jo fem prosjekt som kom mens jeg satt som olje- og energiminister, og jeg stoppet 3 av dem. Det var en linje til Russland, en til Sverige, og så var det den linja til Skottland. Over kirke, altså i Finnmark da, eller? Finnmark, ja. Det var fra Boris Gleb, eller fra Sør-Varanger da, altså over mot Kola. Ok. Og så var det en som skulle gå fra Østlandet her, og så ned til Sydvestlinken, altså ned til Sverige. Mm-hmm. Og så var det nok en kabel da, som private aktører stod bak, og fremdeles jobbet med, som skulle strekke den over til Skottland, sånn at skottene skulle slippe å bygge ut vindkraft. Det synes jeg var en utrolig dårlig idé, så så endret vi jo loven, sånn at det bare er da Statnett som offentlig monopol som kan gå inn og ta en posisjon i det som egentlig er et helt naturlig monopol. Altså, sentralnett er ikke et felt du får noe konkurranse i, for du kan ikke bygge ut flere infrastrukturer. Det sier seg på en måte selv. Og i sum, som jeg sier, altså, resultatet av det er jo det at norsk energipolitikk har fungert etter mitt skjønn ganske godt, og hadde resten av Europa klart å gjort like rasjonelle valg, så ville vi etter mitt skjønn stilt veldig mye bedre i dag da, enn det vi gjør. Og så skjedde masse på olje. Så vi både fant med olje, og vi ga massevis av tillatelser, og vi lett godt, og det tror jeg også Europa skal være superfornøyd med i dag, for mange av de prosjektene som da både ble funnet, sanksjonert og satt i drift, det er jo det som nå virkelig forsyner Europa med energi. Så et sånt artig tall, det er jo at vi på strøm, altså fornybar energi, så produserer vi 150 terawatt cirka, eller milliarder kilowattimer, og eksporterer 10% av det. 15.
men vi eksporterer jo mellom 2,5 og 3000 terawatt I olje og gass. Og det jo det som holder europeiske heima varm, det det som holder del av europeisk industri I gang gjennom den her vinteren. Så det jeg også veldig, veldig glad for. Årene etterpå så var jo begge deler like upopulært. Du ble jo idiotforklart for at du hadde tillatt utbygging innenfor for fornybar energi, og det samme menneskene som var forbannet på fornybar energi, de var jo tilsvarende forbannet på at det skjedde ting innenfor olje og gass. Så det litt sånn oppsummert. Så jo bestillingen fra deg som innbygger I Norge, det jo det at strømmen skal være nesten gratis, den skal være I stikkontakten I uante mengder, men du skal ikke legge merke til at den produseres, og du skal ikke legge merke til at den transporteres. Så det er jo ikke uten grunn at man har også den forventningen som en norsk borger, sånn historisk sett, og med tanke på infrastrukturen vår og alt mulig, det er vel ingen grunn til at vi skal ha noe høye strømpris I Norge? Nei, men det har vært kanskje den sterkeste konfliktlinja I norsk politikk de siste 80-100 årene ved siden av sentrum-periferi. Det har jo på en måte vært den her avvendingen mellom bruk og vern. Så hvor mye vann skal vi legge I rør? Hvor store reservoir skal vi tillate? Yes. Kraftledninger jo heller ikke et spesielt populært fenomen. Mm. Men det noe vi trenger. Hvor stiller du I forhold til kjernekraften? Jeg tror verden rundt oss, som har prøvd å lagt det ned da, med tyskerne I front, Europa kommer til å investere stort I kjernekraft fremover. Det tror jeg. Jeg helt overvist om, og Finland slutta jo aldri. Svenskene hadde jo folkeavstemning på 80-tallet, bestemte seg for å bygge det ned, det har egentlig aldri skjedd. Jeg tipper at svenskene kommer til å både ta vare på og kanskje begynne å diskutere og bygge det opp. I Norge så har vi egentlig ikke hatt behov for det, for vi har hatt så mye vann og vind, vi har hatt billigere og lett tilgjengelige energikilder. Min observasjon nå det at selv etter et år med helt sinnssyke energipriser, så ikke sånn at den jevne nordmannen går rundt og tenker at vi skal bygge ned fjellheimen vår med plenty vindmøller og demne veldig mye mer norske elver av den grunn. Kanskje litt mer, men ikke et sånn stemningsskifte I stort. I Norge etter krigen så var atomforskning egentlig det store nasjonale forskningsprosjektet. Det var da vi bygde opp Institutt for energiteknikk. Vi fikk forsøksreaktorer I Halden og på Kjeller. Mm. De har jo nå blitt gammel og nedstengt, og det her har egentlig blitt et dekommisjoneringsprosjekt, mer enn et forskningsprosjekt. Vi startet revidert nå et arbeid med å ta opp igjen kompetansen på kjernekraft, kjernefysikk, kjernekjemi I Norge. For vi trenger som land å forstå hva som skjer rundt oss. Vi trenger uansett en beredskap. Og så kan det jo være at denne debatten også blir annerledes I Norge over tid, som en kombinasjon av A, hva trenger vi? B, hvor mye natur vi villige til å bygge ned? C, hvilken teknologi det som faktisk tilgjengelig, og der ting også har endret seg. Hva synes du om ideen med å bruke alt staten tjener på nå av de høye strømprisene på å bygge et par enorme kjernekraftverk helt I starten, altså helt I vår ende av utlandskablene. Ja. Så isolerer vi hele systemet der, og så har vi vårt så kobler vi på når vi trenger. Jeg tror at finansieringen skal man ikke koble til høy inntjening på strømpris I Norge, og så bestemmer vi oss for å gjøre det. Så har det norske samfunnet åpenbart kapitalen til det. Er ikke det en fin idé å bruke inntekter fra energi til å bygge ny energi? Altså, på den ene siden så mangler det jo Så staten mangler jo ikke kapital. Staten har jo 12 000 milliarder I banken, og I tillegg så tjener vi 1,5 000 milliarder på olje og gass. Og nevnte Equinor som feirer 50 år I helga. Det ligger jo I årene til å bli verdens tredje mest lønnsomme selskap. Så det jo en enorm suksesshistorie for det norske fellesskap. Så finansieringen tror jeg ikke et problem, I så fall ikke et problem. Jeg tror det norsk kjernekraftdiskusjon I den grad den kommer, den bør jo handle om de tingene jeg sa. Det bør ikke være et tiltak for å ligne ut to kraftkabler til kontinentet. Det bør I så fall være en refleksjon rundt at vi heller vil gjøre det enn og enda. Disse kraftselskapene burde jo også hatt rekordstore overskudd og hatt fenomenale tall nå, men der det jo
det var jo ikke plass til den utgaven her, da, men det ikke litt pussig, all den her altså, det de kaller for markedsaktiviteten de har drevet med, som på en måte ikke kanskje har sett offentlighetens lys kanskje før nå, hvor det har blitt sølt vekk milliarder av kroner i form av liksom, garantier til Tyskland om kraftlevering og den type ting som gjør at... at ja, det kan ikke jeg noe om, så det kjenner jeg til, men det jeg vet er jo at hvis du kraftselskap og ligger i Midt-Norge, så har du jo tjent veldig lite penger. Og likadan hvis du ligger i Nord-Norge, så det et veldig blandet bilde da. Ja, nei, de har kanskje bedre samvittighet der oppe, jeg vet ikke, sånn generelt. Ja, det knart, altså, der har du jo ikke fått betalt for strømmen, så det jo ikke bra det heller. Nei, men der, nei, til det jeg sa da, så Minerva, Aksel Fridskrøm har skrevet flere... Men det var jo sikringskontaktene som de inngår frem i tid, altså i det finansielle markedet, ikke sant? Ja, altså jeg har ikke satt meg nok inn i det til antall at jeg lurte på om du... reagerte på eller visste noe, eller hadde noen meninger om det. Nei, det har jeg ikke. Jeg bare sier at det veldig vanlig, visst nok, så det går en kjempediskusjon i hele Europa nå, knyttet til hvordan du skal hindre da, eller solide selskap i å gå over inn, fordi at de har eksponert seg for tungt i finansielle marked. Så da har vi jo vi har god tid til både fortid og nåtid med olje- og energikrisen. Det er ikke en oljekrise akkurat, men i hvert fall energikrise. Men det blir spennende da, noe som det, og da mener jeg ikke spennende for sånn at det sitter i kroppen akkurat, men mer liksom av frykt av at det tighter seg til noe i Ukraina i går, og de siste dagene med taler, er du bekymret? Ja, jeg veldig bekymret. Jeg synes det som skjedde i går, da Putin varslet delvis mobilisering av den russiske hæren, veldig foruroligende. Nå vet vi ikke hva som kommer til å skje, men dynamikken er jo bare at man går tyngere og tyngere inn fra alle kanter, selvsagt. Og det er jo ikke noe opsjon for oss heller å forlate ukrainere. Og jeg tror jeg tenker som veldig mange andre, hvor skal det her på en måte ende? Hvor høy innsats er man villig til å kjøre? Hvilke konsekvenser kommer det her til å få, både knyttet til ødeleggelse i Ukraina, flyktninger, men også da at du ødelegger alt fra energimarked til kunstgjødselmarked til globale verdikjeder på mat, altså ting som kan få enorme effekter i store deler av verden i mange, mange år fremover. Altså det er enormt mye som står på spill. Mm. Så akkurat nå så ser det jo ikke sånn superlyst ut. Nei, det blir vel kanskje en podcast på det etter hvert når det strammer seg til. Jeg tenkte vi var kanskje litt kort på det, vi skal avslutte med det siste, med et par spørsmål, vi hopper helt tilbake til starten igjen. Bare et par siste minutter om du har, med tanker på høyere utdanning og hva vi ser på litt sånn type amerikanske woke-tilstander, er du bekymret liksom for at disse at campus i USA skal komme til Norge, er det en bekymring, eller er det en større ting det her med at det er sånn økende kjønnsforskjeller i favør, jenter, kvinner i høyere utdanning? Det er en del ting å ta tak i der som problematiske ting. Er det noe av det her som ligger øverst på bordet ditt? Ja, det har vært viktig for meg, og vi har jo hatt et utvalg som har jobbet med det her. Det er den norske måten å gjøre det på, ledet av Vanine Kjærulf. Det som er min observasjon, det er jo at de i stort så vil jeg egentlig mene at Norsk Akademia har håndtert det ganske bra, for det har dukket opp en del tendenser, en del enkeltsaker. Og så har de blitt ganske grundig debattert. Og også i et mye videre... det har blitt samfunnsdebatter ut av det. Ikke sant? Så vi har jo hatt våre debatter knyttet til statuer som skal bort, og banker som skal bort, og hva som ikke skal bort. Synes du det er veldig absurd? Og... Jo, det er jo helt absurd, men... Men i USA så forsvinner jo statuen. I Norge så debatterer vi det, og så tror jeg liksom de aller, aller fleste tenker at det er litt for skjært da. Det var jo et debattinnlegg om å rive Nidarosdomen, fordi Olav den Hellige var jo åpenbart ikke en hyggelig kar. Nei. Og han var nok ikke det. Sannsynligvis. Sannsynligvis. Altså, hva vet jeg, men jeg kjente han jo ikke. Han var viking da. Ja.
men det jo ikke det det handler om, ikke sant? Det, du må sette det I kontekst, du må sette det I sin tid, og jeg opplever egentlig at det norske samfunnet har havnet, og inkludert norsk akademia, har havnet der. Ikke fordi at jeg har sagt at det, der skal ikke land, men fordi at man har diskutert frem og tilbake, funnet ut at sånn går hit, og, og samfunnet heller ikke der, så foreløpig så tenker jeg at, at den linja heller, heldigvis egentlig, det en del av de diskusjonene de har I USA, tror jeg ganske destruktiv da, for samfunnsdebatt og samfunnsutvikling. Dette her med sånn naturvitenskap versus humaniora, altså hard sciences versus soft sciences, det også noen sånne diskusjoner og debatter du har vært inne I etter at du kom inn, eller? Så satser vi for lite på naturvitenskapen, at det for mye humaniorefag som, som preger universitetene og så videre? Nei, men jeg tror kanskje at noen av de diskusjonene kan komme til å komme mer fremskutt fremover. Det har vært noen tilløp til det I Norge også, der man har diskutert type arbeidsrelevans og, og den type ting som en indikator I finansieringssystemet. Det har vi valgt å ikke, ikke gå videre med. Men hvis du tar den langsiktige trenden innenfor høyere utdanning, så det jo sånn at barnekullene kommer til å gå ned. Altså det blir færre studenter å ta av, samtidig som behovet I andre enden for en rekke disipliner innenfor spesielt helse- og sosialfag, leger, en del ingeniørfag, dataingeniører, programmering og sånne ting, kommer åpenbart til å gå opp. Samme gjelder fagarbeidere innenfor en lang rekke industrifag. Og en konsekvens av det jo på en måte at det blir kanskje mindre plass til mye annet. Ikke sant? Skal det bli mer av noe, så blir det mindre av noe annet I en virkelighet der bruttoen, altså antall mennesker som I målgruppa, går ned. Og da kan jo en del av disse diskusjonene komme opp I et langt strammere og sterkere omfang enn I dag, tror jeg. Et annet ting da, det her med, det sånn at høyere utdanning også favoriserer kvinner, at det en større andel kvinner som også evner, og at systemet passer bedre, at det blir en del kjønnsforskjeller der som man og kanskje på toppen av det hele paradoksalt altså hyller litt at nå det kvinnens tur til å ta institusjon og sånn, eller at visse studier det veldig skjev fordeling og så videre. Det noe dere ser på? Ja, det gjør vi. Men jeg tror egentlig at det en mye større debatt. Det det vi ser innenfor akademia, der det I mange år har vært sånn at cirka 60% av dem som starter hvert år damer. 40% da menn. Det speiler jo egentlig en samfunnsutvikling man har sett over tid, og jeg jo av dem som også kanskje mener at, at skolen vår lagt opp på et vis som muligens passer jenta da, noe bedre enn en gutta. Det tror jeg også. For du ser det jo på frafall og på utenforskap, så det jo ikke bare det at guttene ikke starter på universitet og høyskole, det trenger jo kanskje ikke være noe stort problem I seg selv hvis man gjør andre ting, men du ser det jo igjen også på de sosiale statistikkene, ikke sant? På de sosioøkonomiske forholdene, og det jo egentlig langt mer problematisk og noen ting som jeg vil ha tenkt krever en langt sterkere refleksjon enn tallet 60-40 I høyere utdanning. Ja, for det jo bare en indikasjon på hva som kanskje skjer litt nedover I systemet, for det sånn det et farlig samfunn når, I mangel av bedre ord, at hvis du har veldig mange unge mannlige tapere, så det ekstremt farlig for samfunnet slett, hva det kan føre til av, I alle mulige retninger. Da. Helt enig. Så ja, altså, det et annet spørsmål. Det jo jeg har jo overvurdert og overprioritert liksom, viktigheten av høyere utdanning. Vi setter jo høyere utdanning som veldig gjevt og høy status, men at vi, altså, på en måte da, at alt mulig annet mindre viktig. Og det på en måte sånn under korona, så var det sånn plutselig sånn, ja, det var vist viktig å lage mat og ha butikkmedarbeidere og folk som jobber på sykehuser og offentlige, sånn, på en måte. Det var ikke sånn høyere utdanning. Da fikk vi en sånn følelse av på en måte at når krisene strammer til nasjonen og kontinentet, så det ikke alltid det med høyere utdanning på en måte mest det aller viktigste. Det ikke nødvendigvis en lingvist du trenger når pandemien ruller inn over grensene, men Nei, det var satt det var å være litt flåsatt. Ja, for beklager men, til alle lingvister der ute, vi heier på dere. Selvsagt, og altså, I stort da, så tror jeg kanskje egentlig ikke det, fordi at veldig mye av det som skjer innenfor høyere utdanning jo tross alt praktisk rettet, så du får ikke gode mat
forsyningssystem uten at du har kunnskap og kompetanse i nær sagt alle ledd fra produsent til bord. Og jeg tror jo heller at trenden er motsatt, at det kommer til å være stadig, altså Norge kommer til å fortsette på den veien vi har vært på i mange, mange år nå, så et stadig mer kompetansedrevet samfunn. Og krav til endring og stadig omkalfatring kommer til å bli større, trekkes i samme retning, men vi må jo liksom klare begge deler. Og det både fra et samfunnsperspektiv, og så det fra et individuelt perspektiv for hver enkelt, fordi at alle sammen skal ikke gå på universitet eller høyskole. Og der tror jeg kanskje at man i perioder fra midten av 90-tallet, og vi har vektlagt altså, sosialt og statusmessig den her litt for tungt, at det er liksom ikke bra nok å ikke gå på universitet. Mm. Det er jeg uenig i. Altså, det er fullt ut fullverdig. Ta en annen utdanning, ta en annen yrkesvei, gjør en annen jobb som det er bruk for. Mm. Det er morsomt når Asle Toje, hver eneste gang vi spiller en episode i det studio her, så sier han sånn, ja, Wolfgang, det er du og jeg som har høyere utdanning. Så sier jeg, ja, Asle, jeg har jo ikke høyere utdanning. Hæ? Oi, oi, oi. Så måtte liksom ta litt for gitt alt at jeg har gått universitet, men jeg har jo aldri tatt noen høyere utdanning selv. Det er sånn... Det er interessant å se altså på en måte hvordan det former veldig mange. Du ser jo også folk på at entreprenører, gründere, har ikke nødvendigvis veldig mange år på baken på høyere utdanning. Så det er sånn, og det der med utdanning også er jo sånn, det er jo litt sånn større, nesten filosofisk diskusjon, at du lærer og veldig mye kunnskap, ting du kan bruke i visse nisjer som også strømlinjeformer deg inn i visse yrker og karriereveier som er vanskelig å komme ut av igjen. Da. Så det er det er jo liksom råd til alle der ute at det er ikke en sånn automatikk at du bør ta høyere utdanning med mindre du vet konkret hva du har lyst til å gjøre i livet. Ja, og kanskje så er det sånn at vi lever i et samfunn som over tid, altså at vi som individer blir stadig mer institusjonalisert. Ja. Mm. Fra barnehage og til du blir spyttet ut i andre enden i midten av 20-årene med en eller annen master. Ja. Og er det da gitt at de 24 årene i en eller annen form for offentlig, mer eller mindre offentlig i hvert fall, aktivitet, er det som skal til for å få en god innovatør? Mm. Som kanskje av og til, altså de beste, det er jo dem som tenker helt utenfor boksen, og som kommer opp med helt kontrære synspunkt. Ikke sant? Mens alt som handler om institusjonsbygging og utdanning, det er jo veldig sånn. Nesten, ja, i hvert fall i hovedsak da, med noen for unntak, så det lærer jo folk å tenke likt. Ja. Nei, vi heier på de folka som kommer opp med egne ideer og lager selskaper og ansetter folk, også til slutt flytter de til Schweiz og stikker av med formuesskatten. Og jeg tror vi må få opp at det blir en vise som fortsetter da. Enig i det. Mm. Jeg kommer ikke til å flytte til Schweiz. Så godt går ikke podcasten, det går all right, altså, det gjør det. Men, ja, det vet du ikke, ja. Det har du bare... Jeg har en peker på den her. Nej, altså det kan jo hende at det her tar fullstendig av, og at litt frem i tid så handler podcastene dine bare om formueskatt, og at det er alt for dårlige vilkår for entreprenører i Norge, hvem vet. Jeg tror ikke det blir suksessoppskriften for å bli en sånn nummer en podcast i Norge, så det, jeg tror da måtte jeg gått ut på engelsk og hatt høyintellektuelle gjester og gått helt Joe Rogan til verks, men der tror jeg markedet er ganske mettet, men... Jeg tror man kan gape over for mye, og jeg tror man skal være fornøyd med liksom, hvis man har funnet sin greie som man liker, og at, det er at man ikke skal bli stor man skal. Da, og så er det mer i livet enn penger. Det er nettopp det. Det finnes mer i livet enn penger. Og så er det også formuesskatt i States. Det krever gjerne også, å ha litt penger for å innse at livet er mer enn penger. For liksom, når du ikke har noe penger, så er penger jævla viktig. Du må nok til at slippe å bekymre deg daglig for at du ikke får betalt det du skal. Ja. Da avslutter vi med de klokordene der, og så... sier jeg tusen hjertelig takk for besøket, og at vi kunne ta et glass sammen. Det synes jeg var særdeles hyggelig. Jeg skal avslutte med å tømme deg. Tusen hjertelig takk for laget. Ja, vi tar en skål for løyten akkevitten, og takk for praten. Norsk potet. Ja, strålende. Oi!